Du har kanskje vært på restaurant og fått en sånn krem under kjøtt eller fisken som er sånn fløyelsmyk og sinnssykt god. Det skal vi lære deg nå. Vi skal lage en blomkålkrem, men vi skal lage to forskjellige blomkålkremer. Vi skal lage en som vi koker melk og fløte, så skal vi riste en, så skal dere se for en forskjellig farge. Og så blir det en veldig forskjellig smak som dere ikke får se, men vi får smakt. Kanskje jeg skal sette i ovnen blomkålen som skal i ovnen. Vi har kuttet en litt tynne skive med vilje, for da får du et større hinne som blir ristet litt sånn gyllen og mer ristet smaken. Så det er på med litt olje for å få enda høyere temperatur og litt salt og pepper. Og så baker det i ovn på 200 grader, gjerne med grillelement i 7-8 minutter til den blir sånn lys og gyllen og mør. Da er det blomkålen i ovnen, Trond. Da er blomkålen i ovnen. Da får vi koke litt blomkål også. Så da bare har vi blomkålen i en kjele. Dette er jo akkurat sammen med fremgangsmåten som en blomkålsuppe, bare at man bruker litt mindre væske når man skal kjøre det til kremen. Ja. Litt salt. Og så er det godt å ha litt fløte i. Sånn, og så er det bare å sette den på lav temperatur, så den ikke svir seg. Og hvis man koker den i vann, så er det veldig viktig at du ikke koker den for mye, for da vil absolutt all smaken være ut av grønnsaken og ut i vannet. Mens det hindrer vi når vi koker den i melk og fløte, så går jo smaken ut i det som vi likevel skal bruke i puréen. Så da kan man gjerne koke det litt lengre. Sånn, da skal vi ta ut av ovnen her. Da har blomkålen fått blitt myk, og så har den blitt ristet, fått litt sånn nøttebrun farge. Dette synes jeg er perfekt hvis du får den sånn over hele. Da tar vi bare det opp i blenderen. Hvis du skal kjøre en puré med melk og fløte, så ikke ta kald melk og fløte. Ta og kok det opp litt først, for hvis du bruker kald melk og fløte, så blir puréen fort veldig sur hvis du skal lage den på lang tid i forveien. Ta det opp i en god klatt med olivenolje her. Jo mindre væske du har i, jo bedre er det. Og så er det bare å sette den i maskin. Bruk en barblender, eller har du en termomix, så er det det råeste kjøkkenredskapet du har. Skulle man lage puréen litt for tynn, så er det rett og slett bare å ha den i en kjele, og så la den småkoke litt, så vil væsken fordampe, så vil konsistensen bli perfekt. Ferdig, eller? Sånn, ja. Da har den fått kjørt, og du ser på grunn av at vi har ristet blomkål, så den har fått en sånn nøttefarge nesten, og den smaker faktisk litt nøtter. Og litt nøttepreg på seg. Når man skal avkjøle en sånn her puré, hvis man skal bruke den senere, så er det veldig viktig at man gjør det raskt, enten i frysen eller i et kar med isbiter oppi. Da får man den til å holde kanskje opp til 5 dager, faktisk. Sånn. Si, da har vi den der. Og så har vi klar en ristet blomkålkrem som man bare kan varme i en kjele. Her kan man selvfølgelig lage, har man 100 gjester, så lager man 10 sånne, så har man sikkert nok. Så sånn er det vi kokkene jobber når vi forbereder oss. Skal vi lage den andre? Ok, da lager vi neste. Det vi gjør med den vi har kokt i melk, er at vi siler av melken av fløten, og så tilsetter vi den heller litt etter litt, for da har vi mer kontroll på hvor tjukk puréen blir. Sånn. Sånn der. Og nå er blomkålen skikkelig, skikkelig mør. Og mye av smaken ligger i fløten og melka. Så har vi bare den i blenderen sånn. Så tipper jeg vi trenger cirka halvparten av det her. Så litt smør. Gjør susen. Nå kan man egentlig la den bare stå og gå en 4-5 minutter. Jo lengre den står, jo mykere og finere blir den. Sånn, da har den fått kjørt lenge og blitt skikkelig, skikkelig fløye. Nå synes jeg kanskje den er litt tynn etter min smak. Og da kan man bare ha den i en kjele, så kan man koke den litt ned. Men ofte når den blir kald og bare varmer opp igjen, så blir den faktisk litt tjukkere. Det er nesten bare glinsa i. Myk som fløyel. Så da har man en blomkålpuré som er ristet, som du ser er en helt annen farge.
og så har man en blomkål som er bare kokt i melk og fløte. Så dette kan du gjøre med alle forskjellige grønnsaker. Gjerne prøve å blande litt nye kombinasjoner. Bruk litt forskjellige urter i, og lag din egen krem.